Så skal vi snakke litt om strategier som man kan bruke ved hukommelsesvansker. Og vi deler de opp i interne og eksterne strategier. Så først skal du, Line, snakke litt om interne strategier. Når vi snakker om interne strategier, så mener vi gode gamle husketeknikker. Sånne husketeknikker som man for eksempel lærte på barneskolen. Det kan være rim og regler, for eksempel rogbiff for å huske alle fargene i regnbuen. En god hest drar fort for å lære seg pianonoter. Det kan være bruk av logikk, for eksempel når man er på matbutikken, at man tenker måltid og hvilke matvarer på en måte henger sammen. Og man kan bruke visualiseringsteknikker, det vil si at man bruker bilder for å lære. Når man bruker bilder, så lager man informasjonen også visuelt, det vil si også på høyre side av hjernen. Mange mennesker husker også bilder mye bedre enn man husker fakta. En annen ting er at man bruker den informasjonen. Man må jo gjøre faktaen om til bilder, og det gjør at man blir eksponert for den flere ganger. Så man får også da en ekstra krok, en ekstra assosiasjon, som gjør det enklere å hente den informasjonen etterpå. Det finnes flere forskjellige visualiseringsteknikker. Og en måte vi jobber i forhold til det å huske navn, for det er en ting som kan være ganske trøblete etter man har fått seg en hjerneskade, det er den ene enkle måten, det er å knytte et bilde og assosiere det opp direkte mot et navn. For eksempel navnet Brede, så kan man jo få se for seg et rede. Og navnet Paul, så kan man for eksempel se for seg et mål. Line, som jeg heter, så kan man se for seg en trampoline, eller noen som danser på en line, eller kanskje noen som sklir ned en li. Og en litt mer avansert måte, det er når man danner seg et bilde som knytter både karakteristikker av personen opp mot personens navn. For eksempel Benedikte her. Benedikte, hun har da de fineste krøllene på gress. Og når jeg tenker på navnet Benedikte og Benedikte, så ser jeg for meg en kjempesvær, flott parykk med store krøller. Og oppi den parykken så kaster jeg kanskje en diktbok, og jeg kaster kanskje et par ben også. For dere høres jo det helt sprøtt ut, men det viktigste med visualiseringsteknikker, det er at det er personen selv som danner bilder, danner mening og assosiasjoner til den informasjonen som skal huskes. Nå har vi jo snakket litt om interne husketeknikker, og det er jo noe som fungerer godt på de med milde hukommelsesvansker. Men for de med moderate og alvorlige hukommelsesvansker er det eksterne strategier som blir det aller viktigste. Og eksterne strategier for hukommelsen, det er jo noe som vi alle bruker. Jeg for eksempel, jeg bruker almanakk på jobben for å huske avtaler. Og privat så bruker jeg mobilen min og legger en avtale med påminning. Dette blir jo ekstra viktig hvis du har et hukommelsesproblem. Og derfor så er det viktig den kartleggingen av hvor store er vanskene og hva består de i. Og det å kartlegge hva pasienten har vært vant til å bruke fra tidligere, er like viktig. For igjen så bygger vi på de vanene som er der fra før. Tidligere brukte jo de fleste almanakker, men nå er det flere og flere som har gått over til å bruke mobiltelefoner, og mange har smarttelefoner. Erfaringen vår viser at mange har allerede begynt å legge inn avtaler før de fikk skaden. Og det å kartlegge hvordan de mestrer det nå, hvordan det foregår for dem, er det viktige stedet å begynne. Hvis de klarer å bruke en vanlig smarttelefon, så opplever de ofte det som veldig ok. Det er noe alle bruker. Så det å legge inn avtaler, gjøremål med påminning, kan være en god ting. Man kan også bruke notatfunksjoner, knyttet opp mot møter for eksempel. Det som ofte er utfordringen er å huske å gjøre det. Så det vi jobber mye med under rehabiliteringen er å innarbeide vanen med å alltid ha med seg det hjelpemiddelet du bruker. Og bli minnet på det, både å bruke det og ha det med seg. Hvis det med mobiltelefon og apper som er knyttet opp mot mobiltelefon er for vanskelig, så finnes det hjelpemidler som man kan søke gjennom hjelpemiddelsentralen. Vi har erfaring både med noe som heter Memo Planner og Handy. Begge de systemene kan du laste inn på smarttelefon og nettbrett,
eller du kan ha det som en egen installasjon på veggen hjemme. Det som med disse hjelpemidlene at de ofte har et enkelt brukergrensesnitt, og man kan også bruke symboler mye mer hvis det med tekst vanskelig. Så oppsummert. Hukommelsesvansker et av de vanligste utfallene etter ervervede hjerneskader. Det viktig med en grunnleggende kartlegging i bunn for å forstå hvor i hukommelsesprosessene utfordringene ligger. Hukommelsesrehabilitering består blant annet av rammen rundt livet, det å skape forutsigbarhet og oversikt i hverdagen, og bruk av eksterne og interne hjelpemidler. Ofte i kombinasjon, men man ser at de interne husketeknikkene de krever mye kognisjon og fungerer best hos pasienter med milde skader.